Ja, riktig god søndag. Ja, som dere ser så har det kommet litt skyer på himmelen her i Merida. Men jeg tror ikke det kommer til å ødelegge hverken temperatur eller byfest eller noen ting. Jeg tror dette her blir stor suksess. Ja, så temperaturene da. Dere får se noen klipp av været nå, sånn som det var for en liten time siden. Og ja, jeg synes jo bare at været er nydelig da, til tross for disse skyene. Jeg skulle ønske at vi kunne eksportert litt fint vær til Norge også. Skjønt i Stavanger er det jo ikke så verst akkurat nå. Det får dere se etter langtidsvarslet. Da kommer været i Stavanger. Ha en riktig, riktig god søndag alle sammen. Ja, som dere ser så har det kommet bittelitt skyer i Merida i dag. Ikke så voldsomt mye. Så det blir 36 grader her i dag. Det er da vel ingenting å utsette på. Det er ganske behagelig det. I morgen forsvinner skyen da. Da skal temperaturen gå ned til 32 faktisk. Men så skal den opp i 37. Ja, dere får jo se på langtidsvarslet. Og så etter temperaturoversikten i Europa, så kommer været i Stavanger. Ha en riktig, riktig god søndag. I dag kan vi by på noen riktig kjekke bilder fra Stavanger. Se på himmelen, sol og sol og sol. Ja, vi kunne jo bare håpet at det skulle være i det uendelige. Men det kommer jo dessverre noen regnbyger. Rekt nok ganske små da, i ettermiddag og kveld. Så får dere jo se på langtidsvarslet. Dere tror at det er en fornuftig plass å være hvis det er sol og varme du har lyst på. Og langtidsvarslet sier jo dessverre nei. Men i dag og i morgen er det noe tross alt ikke så helt gale da. Bortsett fra regnbyger. Ja, varmen i Spania den er ikke for høy som dere ser. Men det er den eneste plassen i Europa der fremdeles er litt varme nå. Dere får ha en riktig, riktig god søndag både i Stavanger og alle andre plasser de måtte finne på å se denne videoen. Her i Merida er det byfest, det skal vi ut på nå. Ha en riktig, riktig god søndag som sagt. Da er det opp til deg og meg, hva lei allting skal ta. Og husk på det som Lenin og Marx og Mao sa. Jeg dratt til helvete. Changing the color of